Hei, dette er Oberst Lauritzen, altså Dag Otto Lauritzen fra Grimstad. Jeg er nå på Setnesmoen i Åndalsnes og holder på med finalen av Kompani Lauritzen, en ny runde som kommer nå til høsten. I tillegg så er jeg medforfatter i sammen med Frode Eie Larsen i en bokserie som heter Mot og mysterier, hvor hver bok tar for seg et mysterie som ingen andre klarer å løse, men Hanna, som er hovedpersonen, sammen med sin gode venn Einar, og de har en liten hund som heter Turbo, de løser mange spennende saker. Hanna, hun er syklist, akkurat som jeg har vært i gamle dager. Hun elsker å sykle, og hun har lyst til å bli kretsmester, og har en uhell underveis, og i det hele tatt jobber knallhardt for å bli så god som mulig. Men de jobber også veldig med å løse alle disse mysteriene. Og Hetebølge, en spennende bok hvor det oppstår mange branner, og folk lurer på hvorfor kommer disse brannene. Denne boka kan jeg absolutt anbefale, og hele serien kan jeg anbefale. Kanskje vi ses en gang, uansett. Husk på hverdagstrimmen, den er viktig. Gi gass.